Publikum har ventet, supporterer har ventet, spillere har ventet på en ny trener. Og her er han, Lars Arne Nilsen, direkte fra Bergen til Ålesund, tilbake igjen til Sunnere og regnværet. Føler du at du kommer hjem igjen nå? Ja, regnvær har vi jo nok av i Bergen også, så det er ikke noe problem. Men nei, jeg kommer hjem igjen, ja. Jeg har vært 20 år på Sunnmøre, så jeg kjenner Sunnmørsfotballen og Ålesund, så det er veldig, veldig spennende å komme hit. Dere var ikke i lange møter med OFK-ledelsen heller før dere kom til enighet. Hva var det som gikk full klaff? Nei, jeg møtte deg, så ble jeg veldig gira. Det var en veldig sult, og de hadde en plan og en idé om hvordan de skal bygge denne laget og klubben. Og det synes jeg er veldig spennende, det at jeg får være her i 3 år, at vi får tid til å bygge et lag og en klubb. Det å få være med på, det synes jeg er kjempespennende. Sunnmøre er... Altså, Ålesund er et enormt potensial, så det er egentlig ingenting som tilsier at ikke vi skal få det til. 3,5 år, det er jo en evighet for en fotballtrener omtrent, selv om du har et par enda lengre perioder bak det. Hva er det første du vil gjøre nå? Det er en viktig kamp mot Start. Hva er det første du tar tak i på trening? Knapper du trykker på? Nei, nå er det å møte trenerteamet nå etterpå, så skal vi møte gutta i morgen. Så har jeg noen ideer om hvordan vi skal gjøre det. Så skal jeg diskutere selvfølgelig med de trenere som kjenner spilleren, og så må jeg finne ut hvem som har den galskapen og energien og lysten til å være med på det, for vi har en plan om at vi skal prøve å beholde plassen, men den er tøff, og da må vi ha de tøffeste gutta med. Har du sett mange OFK-kamper i år? Ja, jeg synes det er veldig spennende, masse spennende spillere, masse kvalitet, og det jeg har veldig tro på at vi skal få det til. Her er vel et uløst potensial i en klubb som ikke tapte i Obos, men ikke har fått det til her. Ja, men de har kommet inn i en vond trend, så vanskelig. Vi må ha en liten sånn stang innkamp og få en litt god følelse og få en seier, og da er det et potensial i dette laget til at vi kan ta poeng nok til at vi kan holde oss. Tøff jobb, men det er mulig. Norges rekord omtrent i baklengs i løpet av en halv sesong. Defensive strukturen, er det første du starter med? Ja, vi skal selvfølgelig prøve å unngå å slippe inn mål, men samtidig så er dette et angrepslag og et offensivt lag, og det må vi utnytte da. Så det er jo en kombinasjon av at vi skal angripe når vi skal forsvare oss, at hele laget skal forsvare seg. Og det er definitivt en av oppgavene, at vi ikke skal slippe inn så mye mål. Det sier seg selv. Spillerne i OFK har fått sin ny sjef, og Fredrik, hva tenker du om Lars-Arne Nilsen? Nei, det er jo artig med Lars-Arne. Kjenner han litt fra Hødd-tida, så selvfølgelig så vet jeg jo hva han har fått til med Brann, og det har vært imponerende. Når det er sagt, så er det imponerende at klubben har fått det til på så kort tid, for jeg tror det er viktig å få inn en ny hovedtrener fortest mulig, og det har de fått til. Hva kan han bidra med på så kort tid, tror du, med tanke på det du kjenner med både fra Hødd og fra Brann? Nei, akkurat nå så tipper jeg det kommer til å være mye fokus inn mot startkampen, for det er en kamp der, og så er det litt lengre pause, så kommer nok til å ha et kortsiktig mål inn mot den kampen der, og så vet jeg at han er god til å sette sammen lag og jobbe hardt for hverandre, så det er vel det som kommer til å bli første pri. Ja, Petter, dere har hatt et lite press på dere, både i styret og ledelsen i OFK den siste tida, om at dette fungerer ikke. Nå har dere levert en trener på veldig kort tid. Hvordan har den prosessen vært? Nei, det å ha press rundt og engasjement rundt OFK er vi veldig glad i. Så det er en del av toppfotballen og en veldig viktig del av OFK. Så det vi har gjort er at vi har brukt dagene og timene. Veldig bra, vil jeg si. Vi har gjort en grundig prosess, men det er klart at det har gått fort i svingene. Det måtte det ha gjort, men vi er veldig trygge på det valget vi nå har gjort. Nå har det jo vært et spesielt år i år, en spesiell sesong i år, med marginale inntekter, et eventuelt nedrykk. Hvilke konsekvenser kan det ha for klubben? Nei, altså vi har jo gjort det før sånn sett og klart oss, men vi snakker ikke om det. Vi er veldig fokusert på at vi skal klare å berge plassen, og det har vi sterkt tro på også. Så noen 2021-planer utenom Eliteserien, det har jeg ikke engang tenkt en tanke på. Lars-Arne Nilsen altså skrev under for en 3,5-årsavtale med OFK etter veldig kort tid. Hva var det dere lukket Lars-Arne med? Nei, det er riktig. Det har vært intenst nå siste par dager.
lang dag i går, der vi ble godt kjent. Det har vært viktig for oss å prøve å få på plass en permanent løsning så fort som mulig. Vi har 15 viktige kamper som kommer opp, og vi har ingen tid å miste. Så vi er veldig glad for at det kom på plass. Lars Arne har vært nå i Hødd lenge, 6 år, og nå i Brann i 5,5 år. Gjort en veldig god jobb i begge klubbene. Han er en vinnerskalle. Tydelig, energisk, og er veldig motivert for å komme til oss. Både trigget av det vi står foran nå, men også trigget av det langsiktige, altså den langsiktige utviklingen av AFK, og det er vi glad for etter lange samtaler i går. Hva slags arbeidsforhold får han nå i forhold til spillerstallet? Åpnet vindu om ikke så lenge. Vil han få midler til forsterkninger? Ja, det som er viktig nå er i første omgang at Lars Arne får bli kjent med trenere, kjent med spillere. Fokuset nå er først og fremst inn mot søndag. Vi må gjøre det vi kan for å være best mulig forberedt der, og så får vi se litt etter hvert hva brikker vi eventuelt skal flytte på for å stå sterkest mulig. Og i forhold til vinduet som kommer opp, så kan det bli aktuelt med noen justeringer. Kan bli aktuelt. Finnes det midler? Ja da. Vi tror vi skal finne rom for å forsterke oss utifra behovet vi har. Ja, Larsen, Arne Nilsen akkurat presentert som ny AFK-trener, og på utsiden her så treffer en gammel ringrev. Reidar, hva du tror om Lars Arne? Det er et spennende valg, synes jeg. Tror Lars Arne er typen som kan klare å komme inn og snu dette. Det har han gjort før, og det tror jeg han kan gjøre igjen. Jeg tror han er veldig revansjesugen, og folk som er revansjesugne skal ikke du kødde med. Så vet vi at Lars Arne har jo tidligere vist at han kan stramme opp det defensive og få laget til å forsvare seg på en bedre måte enn det vi har gjort hittil i sesongen.